Atle er en veldig sånn hardtarbeidende fyr som er veldig positiv i inngangen til å løse en krevende oppgave. Atle har liksom alltid vært typen som har bare satt seg skyhøye mål og fått det til. Han er jo på vei, altså han har jo kommet langt allerede og er jo bare ungfolen. Atle har alltid vært en jålekopp. Jeg skal ikke stå her og si noe annet. Han var vel ikke mer enn 4 år når jeg hadde vært og handlet tøy til, når han sa at dette vil ikke jeg gå med. Man legger merke til at han er veldig allsidig. Nå er han fanken med danser også, tenkte jeg. Jeg har aldri i hele mitt liv sett Atle dansa før han ble med på Skal vi danse. Vi har jo hatt dans sammen, faktisk, Atle og jeg, på musikklinja. Og det var jo ikke noe å hoppe i taket for, hverken Atle eller min innsats, egentlig. Så lenge jeg har kjent Atle, så har han vært med å danse på noen måte. Siden jeg var på første sendingen, så ble det sånn, wow, han kan jo dette. Det jeg har sett av Atle på Skal vi danse, så må jeg si at det er veldig imponerende. Det er liksom en slags sånn sterk karakter som er på dansegulvet, som syns godt, ikke fordi at han har tatueringer, men fordi at han tar oppmerksomheten. Hei, Atle. Jeg ønsker deg lykke til på finalen, og er kjempestolt av deg. Mine damer og herrer, her er Atle Pettersen og Marianne Sandaker med sin cha-cha-cha. Dans nummer to på kvelden. Ja. Er du fornøyd? Kjempefornøyd. Det er jo så, får så mye energi av låta. Og Marianne, og det er råflott, altså. Ja, Marianne. Ja, Atle, du har så mye dans i kroppen, og det er ufattelig gøy å sitte og se på. Og det jeg har lyst til å trekke frem her, i sted snakket jeg om hvordan du er god til å involvere tyngden din i bevegelsen. Det jeg har lyst til å trekke frem her er musikaliteten din. For du har jo tydeligvis et veldig godt gehør, men du er utrolig god også på å få det inn i kroppen og time bevegelsen til musikk, og det er en virkelig winning factor. Tusen takk. Altså for meg blir dere to som en slags dansens Peter Pan og Tingeling. Altså, det er så detaljrikt, det er så samkjørte. Dere har en glede som dere bare sprer utover. Og disse detaljerne som dere har med, supert, fantastisk. Tusen takk. Altså, du gjør jo noen sånne tekniske finesser som det faktisk tar lang tid å lære. Og det ser ut som det er bare helt naturlig for deg. Når du danser en forward check, så får du hofta akkurat der den skal være. Ikke hverken før eller etter. Marianne, dette har du terpet på, for han skjønte hva jeg snakket om. Det er bra. Jeg tør ikke gjøre det igjen nå. Jo, ja, det er det å gjøre det, Atle. For det er skikkelig bra, og det er ikke lett å få til, altså. Uansett, dette var en fantastisk bra cha-cha-cha. En super finaleinnsats. Jeg beundrer dere for evnen til å utfordre dommerpanelet. Dere er så i detaljer, teknisk fine ting, hvor vi faktisk blir utfordret. Vi må jobbe for å komme med de riktige kommentarene. Veldig bra. Tusen takk. Forward check og 2-3 cha-cha-cha for Atle og Marianne.
Dommerne er fra seg av begeistring. Og de er ikke lite imponert over Atle og Marianne. Og det har de god grunn til. Se så likt de danser. De har blitt så synkrone. Og Atle har både hofter og overkropp akkurat der dommerne vil at det skal være. Vil du at Atle og Marianne skal vinne Skal vi danse? Da stemmer du på dem ved å bruke nummerne som står på skjermen. Ja, ja, ja. Superbra. Tekniske detaljer som helt fantastiske. Har du hørt? Har du hørt? Det flinket. Jeg sa til Marianne når vi løp hit, så sa jeg om får igjen for å jobbe, og det er veldig gøy. For vi har terpet mye på småting, spesielt i churchen denne uka her, så det er veldig, veldig gøy. Men nå har du altså øvd på tre danser, ikke sant? Er det ikke lett å blande trinna da? Jo, jeg husker spesielt, nå som vi har danset så mange forskjellige danser, så når vi skulle begynne å danse valsen igjen, så hendte det at jeg danset litt slow fox, litt tango, litt quickstep. Godt å blande. Ja, godt å blande. Hvis du eventuelt skulle vinne Skal vi danse, blir det feiret da, eller markert med en ny tatovering? Ja, nå fikk jeg jo utfordring på scenkveld i går, med da Skal vi danse-logoen og ansiktet ditt. Så, men jeg må kanskje ha med Katrine sitt også, da, sånn at det blir rettferdig, så skal ikke se bort fra. Ja. Da skal vi gjøre hva dommerne sier. Ja, mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Dehli-Kleve. Top of the Pops, 10! Thor Fløysvik. 10! Marianne Stensen Gulliksen. 10! Og Christer Utenheil. Finns kun et tall, 10! Full skår, 40 poeng. Ja, det er kjempegøy. Åh, jeg vil hoppe. Hoppende glad. Vinner han Skal vi danse, skal han og Marianne tilbringe finalenatten med dommerkvartetten. Og pokalen skal ligge i midten. Men da trenger Atle Marianne din stemme, så send tallet 2 til 26400, eller ring nummeret som står på skjermen.